Aldri hadde jeg forestilt meg at en beslutning kunne forvandle livet mitt til en labyrint av skyld og en umotståelig lyst jeg ikke kunne kontrollere. Forlot min mann for en annen, nå vil han aldri tilgi meg. Mitt navn er Astrid, jeg er 28 år gammel, og jeg er i ferd med å avsløre hvordan det å forlate Marius endret alt, og hvorfor jeg vet at han aldri vil tilgi meg. Vi vokste opp sammen i Oslo, mellom de gamle husene i Grünerløkka og kaféene ved Akerselva. Rutinen virket trygg, turer langs elven, høstettermiddager hvor vi så bladene falle, enkle middager i leiligheten vår i sentrum. Men inni meg begynte noe å bryte sammen. Marius har alltid vært en snill, omsorgsfull og forutsigbar mann. Han elsket å overraske meg med små gaver og lapper gjemt mellom bøkene jeg leste. Men de siste månedene innser jeg at flammen mellom oss hadde dempet seg, og jeg følte meg kvalt av en altfor komfortabel rutine, men uten lidenskap. Det var da jeg møtte Henrik under en kunstutstilling i Gamlebyen. Han hadde øyne som så utover det jeg viste, og et smil som vekket følelser i meg jeg trodde var sovende. Ved de første møtene var alt uskyldig. Samtaler om norsk arkitektur, turstier i bymørka og skjulte kaféer i Oslo. Men kjemien var uunngåelig. Hver melding vi sendte på WhatsApp virket å bære mer intensitet enn noen gest som Marius og jeg nylig hadde delt. Jeg følte meg splittet mellom Marius' trygge komfort og adrenalinet, nesten forbudt, som Henrik ga meg. Det var en vinternatt med snø som dekket takene og byen stille under de gule lysparene, at jeg innså hva som skjedde. Vi var på en liten kafé i Tøyen, LO, og delte historier jeg ikke ville fortalt Marius. Hjertet mitt banket raskt, og en følelse av blandet frihet og frykt tok fullstendig over. Jeg visste at jeg var i ferd med å krysse en linje jeg ikke kunne gå tilbake fra. I dagene som fulgte forsøkte jeg å overbevise meg selv om at det ikke var ondskap, bare en søken etter noe jeg følte manglet i ekteskapet mitt. Hvert skritt mot Henrik var ledsaget av skyld, turer i Frognerparken, besøk på operaen i Oslo, båtturer i de nærliggende fjordene. Men lidenskapen vokste og rasjonaliteten sank. Kjærligheten jeg følte for Marius hadde ikke forsvunnet helt, men et nytt behov hadde etablert seg i meg, som krevde oppmerksomhet, varme og intensitet jeg ikke lenger fant hjemme. Jeg så på Marius i våre stunder sammen, sittende på sofaen og se ham lage middag, og følte en smerte blandet med beundring for mannen som alltid hadde støttet meg. Men hver gest fra ham minnet meg om monotonien jeg fryktet å møte resten av livet. Beslutningen om å forlate Marius begynte å ta form, men tanken på å såre ham konsumerte meg. Mens snøen fortsatt falt utenfor, og jeg så ut av vinduet i leiligheten vår i sentrum, innså jeg at livet mitt var i ferd med å endre seg. Valget ville være mitt, og det fantes ingen vei tilbake. Å forlate Marius for Henrik ville være den mest egoistiske handlingen jeg noen gang hadde gjort, men også den mest autentiske. Jeg visste at han aldri ville tilgi meg, og likevel, inne i meg, følte jeg at jeg måtte leve dette, selv om prisen var å miste alt vi hadde bygget sammen. Hvis du noen gang har følt tyngden av en kjærlighet som går i oppløsning, følg med. Denne historien vil avsløre hvordan en beslutning kan knuse hjerter, endre skjebner og vise den mest grusomme og lidenskapelige siden av kjærligheten. Etter den natten på kaféen i Tøyen ble livet mitt et spent haug mellom skyld og lyst. Hver melding fra Henrik fikk hjertet mitt til å slå raskere, og hvert møte ble en nesten forbudt opplevelse. Jeg vandret gjennom Oslos gater og prøvde å opprettholde normalitet, passerte Karl Johans gate, Stortinget, de opplyste butikkene, men tankene mine var alltid et annet sted, forestillende neste berøring, neste blikk fylt med løfte. Marius hadde fortsatt ikke merket noe. Han smilte, laget frokosten vår med den omsorgen jeg alltid hadde beundret, og inviterte meg på turer langs Akerselva, og minnet meg om det vi hadde bygget sammen. Jeg ønsket å elske tilbake med samme intensitet, men noe i meg hadde forandret seg. Den norske vinterkulden syntes å speile tomhatten som vokste i forholdet vårt, og varmen Henrik brakte ble uimotståelig. En ettermiddag møtte jeg Henrik i Oslos historiske sentrum, mellom de fargerike husene i Grünerløkka og de små skjulte kaféene i de smale gatene. Hver samtale var fylt med spenning og tilbakeholdt latter. Han snakket om lokal kunst, om små gallerier jeg aldri ville utforsket alene. Men det som virkelig fanget meg, var følelsen av å bli forstått uten forklaring, og kunne eksistere uten rutinen som fanget hjertet mitt.
I mellomtiden fortsatte Marius å tro at vi bare gikk gjennom en periode med tretthet eller monotoni. Han planla små overraskelser, kjøpte blomster på Grønland, inviterte meg på turer langs bygda, og hver gest minnet meg om lojaliteten jeg var i ferd med å bryte. Jeg følte en blanding av takknemlighet og knusende skyld, vel vitende om at hjertet mitt allerede hadde valgt en annen vei. Beslutningen om å gi meg helt til Henrik vokste dag for dag. Turer på Oslofjorden, vandringer på stiene i Ekeberg, besøk på museene for moderne kunst, alt ble en scene hvor begjær og skyld flettet seg sammen. Jeg betraktet byen rundt meg, og hvert eneste detalj forsterket spenningen. Vannets refleksjon i kanalene, den kalde vinden som trengte gjennom klærne mine, stemmene i kaféene. Hvert øyeblikk med Henrik fikk hjertet mitt til å vibrere, og hvert minne med Marius ble til en stille skygge som fulgte meg. En kveld, mens vi gikk over broen ved Akerselva, tok Henrik hånden min fast og sa at han ønsket noe mer seriøst, noe jeg ikke kunne benekte. Kroppen min reagerte, tankene nølte. Jeg husker Marius sittende i sofaen i leiligheten vår, ventende på meg for å spise middag sammen, uten å ane noe. Følelsen av forræderi var knusende, men jeg kunne ikke stå imot intensiteten av det jeg følte. Innerst inne visste jeg at konsekvensene ville bli ødeleggende. Jeg var i ferd med å ødelegge Marius' tillit, og smerten han ville føle ville være enorm. Likevel føltes hvert skritt med Henrik nødvendig, uunngåelig, som om hjertet mitt endelig hadde funnet rytmen det hadde mistet. Kjærligheten jeg en gang følte for Marius var ikke borte, men hadde blitt stille og fjern, ute av stand til å konkurrere med flammen som nå brant i meg. Mens vi gikk under byens lys, reflektert i snøen, følte jeg at øyeblikket for den endelige avgjørelsen nærmet seg. Jeg måtte velge en gang for alle mellom trygghet og lidenskap, mellom lojalitet og min personlige sannhet. Og jeg visste at når jeg først tok dette valget, ville ingenting noen gang bli det samme. Hvis du tror du har stått overfor umulige dilemmaer, gjør deg klar. Historien er bare i ferd med å vise prisen for begjær, lidenskap og de valgene som endrer liv for alltid. I dagene som fulgte, bar hvert skritt i Oslo en usynlig tyngde. Jeg, Astrid, følte hjertet mitt delt mellom Marius og Henrik, mellom det trygge og det forbudte. Jeg vandret gjennom de trange gatene i Grünerløkka, forbi kaféene og bokhandlene vi en gang besøkte sammen, og innså at hvert hjørne av byen nå minnet meg om valg og forræderi. Snøens refleksjon på de våte brostene fordoblet min skyld, og hver kald vind fikk meg til å skjelve ikke bare av kulde, men av den emosjonelle vekten jeg bar på. Han fortsatte å smile, klemme meg og snakke om fremtiden vi hadde drømt om. En ettermiddag gikk jeg til Aker Brygge, så solen speile seg i båtene, og kjente et stikk av nostalgi. Jeg husker våre første turer ved fjorden, de improviserte middagene på havnerestauranene, og nettene vi snakket lenge om drømmer og frykter. Jeg elsket Marius på en stille måte, men intensiteten Henrik vekket i meg trakk meg bort nesten som om jeg levde i to parallelle liv. En morgen bestemte jeg meg for å møte Henrik i Frogner, på en liten kafé gjemt mellom trehøs og frostekte trær. Han holdt hånden min fast, og i den enkle gesten følte jeg tryggheten og intensiteten jeg savnet med Marius. Hver setning vi utvekslet bar løfte jeg ikke kunne ignorere. Men mens hjertet mitt banket, hørte jeg Marius' stemme i tankene mine, minne om løftene, kjærligheten og tilliten han hadde gitt meg. Skylden begynte å tære på hvert øyeblikk av nytelse. Mens jeg gikk gjennom Vigelandsparken, betraktet de monumentale statuene og kjente den kalde vinden rive gjennom huden, innså jeg at det ikke fantes noen vei tilbake. Hvert smil fra Henrik var en påminnelse om sviket jeg begikk, og hvert minne om Marius ble mer smertefullt. Jeg visste hvor stor innvirkning valgene mine ville ha på ham, og det lammet meg, men gjorde meg samtidig rastløs. En natt, mens jeg returnerte til leiligheten vår, fant jeg Marius sittende alene, stirrende ut av vinduet på byen opplyst av gatene. Øynene hans bar på tillit og kjærlighet, og i det øyeblikket føltes det som om hjertet mitt brøt sammen. Jeg ønsket å omfavne ham, si at alt ville bli bra, men visste at ethvert ord ville være en løgn. Hvert skritt mot sannheten var som å krysse en bro over turbulent vann, nødvendig, men full av risiko og usikkerhet. Jeg begynte å mentalt skrive hver setning, hver forklaring, og forsøkte å rasjonalisere følelsene mine. Men ingenting kunne rettferdiggjøre det jeg gjorde. Jeg ødelet tilliten til noen som elsket meg dypt, selv om hjertet mitt ikke lenger tilhørte ham. Dilemmaet intensiverte, hvordan forene kjærlighet, lyst og ansvar.
Den norske vinteren syntes å speile sjelen min, kald og mørk, dekket av snø som skjulte både skjønnhet og fare. Tyngden av beslutningen var overveldende. Jeg visste at hvert tapt øyeblikk bare ville øke virkningen av sannheten. Mens jeg så på Marius der, så pålitelig, så kjærlig, følte jeg at jeg måtte forberede meg på den uunngåelige konfrontasjonen. Henrik representerte lidenskapen, den usikre og spennende fremtiden. Marius representerte trygghet, den delte historien, og smerten jeg var i ferd med å påføre. Hvis du tror du kan kontrollere menneskets hjerte, tro om igjen. Intensiteten av lyst og skyld kan endre skjebner, skille liv og transformere relasjoner for alltid. Historien min var langt fra ferdig, og hvert valg jeg gjorde ville bære dype konsekvenser for oss alle. Kulden i Oslo virket sterkere den dagen. Jeg gikk sakte gjennom gatene dekket av snø, så lysene reflekteres i de våte brostene. Hvert skritt nærmet meg øyeblikket jeg hadde utsett, øyeblikket hvor sannheten om utroskapen min måtte konfronteres. Marius var hjemme, og jeg visste at jeg ikke kunne utsette samtalen som ville forandre livene våre for alltid. Hjertet mitt banket raskt, og hvert åndedrag føltes tungt av år med kjærlighet, løgner og feil valg. Da jeg gikk inn i leiligheten, kjente jeg den velkjente lukten av kaffen Marius lager hver morgen. Han snudde seg, smilende med det rolige og trygge blikket som alltid hadde fascinert meg. Et øyeblikk ønsket jeg å forsvinne i omfavnelsen hans, glemme det jeg hadde gjort og late som ingenting hadde skjedd. Men jeg kunne ikke. Hver gest, hvert ord, var en grusom påminnelse om tilliten jeg hadde brutt. Jeg satte meg ved bordet, prøvde å finne ordene, men halsen føltes blokkert av usynlige knuter av skyld og frykt. Marius, begynte jeg, stemmen min skjelvende, vi må snakke. Han rynket lett på pannen, uttrykket gikk fra selvsikker til bekymret. Han visste at noe var galt. Jeg pustet dypt, husker vinternettene vi gikk langs fjorden, varmen i hans hender som holdt mine, og alle løftene vi hadde gitt hverandre. Hvert minne gjorde avsløringen mer smertefull. Jeg har møtt noen, sa jeg til slutt, og følte hvert ord veie som steiner i brystet. Stillheten som fulgte var nesten uutholdelig. Marius ble sittende urørlig, øynene hans festet på mine, og for første gang forsto jeg dybden av smerten hans. Hvert åndedrag bar på år med sviktet kjærlighet og knust tillit. Han skrek ikke, anklaget meg ikke, han så bare på meg. Og i det blikket så jeg ikke bare tristhet, men også sjokk og vantrø. Jeg følte kroppen min riste. Jeg visste at jeg hadde krysset grenser jeg aldri burde ha gått over. Angeren blandet seg med frykt og angst, og jeg innså at ingenting kunne slette det jeg hadde gjort. Resten av ettermiddagen gikk i nesten total stillhet. Oslo fortsatte utenfor med sine travle gater og fulle kaféer, men inne i leiligheten føltes alt stillestående, frosset som snøen som dekket vinduene. Hver tanke om Henrik virket nå ubrukelig i lys av virkningen mine valg hadde hatt på Marius. Jeg hadde ikke bare såret ham, jeg hadde ødelagt den emosjonelle tryggheten han hadde gitt meg i årevis. Da solen gikk ned over de snødukte takene, innså jeg at det ikke fantes noen meg tilbake. Smerten jeg så i Marius' øyne var ekte, dyp og utslettelig. Utroskapen min kunne ikke viskes bort. Hvert delt minne, hvert øyeblikk sammen, var nå flekket av skyld og anger. Kjærligheten jeg fortsatt følte for ham eksisterte, men var utvennet av bedraget jeg hadde begått. Den natten, før jeg sovnet, lå jeg og stirret i taket på soverommet, reflekterende over hver beslutning, hvert impuls og hver løgn jeg hadde fortalt. Jeg visste at jeg måtte møte konsekvensene av handlingene mine, og at Marius kanskje aldri ville tilgi meg. Men jeg forsto også at livet ville fortsette, at vanskelige valg måtte tas, og at jeg måtte finne en måte å gjenoppbygge min egen fred på, selv uten ham. Se quiser, posso continuar com a tradução do último bloco final, que inclui os últimos conselhos ECTA do canal, completando a historia intera Norges litterell. Hvis du har fulgt historien min, gjør deg klar, i neste del vil jeg avsløre hvordan vi møtte de påfølgende dagene, mellom konfrontasjoner, tårer og forsøk på gjenoppbygging. Hvert skritt er smertefullt, men også nødvendig for å forstå grensene for kjærlighet, svik og forløsning. Stillheten mellom Marius og meg syntes å fylle hver krok i leiligheten. Dagene etter min tilståelse forsøkte vi å opprettholde en rutine, men hver gest, hvert blikk, bar spenningen av forræderi. Oslo fortsatte sitt liv utenfor, med travle kaféer,
opplyste butikker og hastende forbipasserne, men innenfor våre 4 vegger virket tiden å ha stått stille. Hvert skritt jeg tok ble minnet om skyld, hvert ord fra ham bar på undertrykt smerte. Marius unngikk å ta på meg. Smerten hans var ikke bare på grunn av selve handlingen, men på grunn av bruddet på tillit som tok år å bygge og sekunder å ødelegge. Jeg, Astrid, følte hvert øyeblikk som en kniv som kuttet gjennom sjelen min. Jeg tenkte på de lykkelige øyeblikkene vi hadde delt på spaserturene langs Akerselva, på turene i Vigelandsparken, og innså at alt nå var flekket av mine valg. Følelsen av tap og anger var overveldende, men jeg forsto også at jeg måtte møte virkeligheten. Tilgivelse ville kanskje aldri komme, og jeg måtte lære å leve med det. I de påfølgende dagene forsøkte jeg å hjelpe ham, men uten å invadere rommet hans. Lage favorittrettene hans, organisere små overraskelser, og til og med enkle meldinger som ba om unnskyldning, var mine forsøk på gjenforbundelse. Hver gest ble møtt med stillhet, hvert tvungent smil ble besvart med likegyldighet eller tristhet. Marius var såret, og jeg måtte akseptere at feilen min hadde en pris som jeg kanskje aldri kunne betale helt. Jeg gikk alene gjennom sentrum av Oslo, betraktet fjorden som reflekterte den grå himmelen. Jeg tenkte på Henrik og hvor mye jeg hadde latt meg lure av en flyktig tiltrekning, og neglisjert den dype kjærligheten Marius tilbød meg. Jeg innså at utroskapen ikke hadde brakt lykke, bare smerte, og at det jeg verdsatte mest, mitt stabile og trygge forhold, nå lå i ruiner. Hvert skritt gjennom de historiske gatene, mellom gamle bygninger og koselige kaféer, minner meg om realiteten. Kjærlighet kan være vakker, men når den flekkes av uærlighet, blir det en illusjon. Til slutt satte Marius og jeg oss ned for å snakke igjen, og selv om det var tårer, kunne ord ikke lenger viske ut fortiden. Han uttrykte sin smerte og jeg min skyld. Vi satt i stillhet, absorbert av realiteten av emosjonell ødeleggelse. Jeg konkluderte med at tilgivelse, hvis det kom, ville være langsom og kanskje ufullstendig. Men fremfor alt forsto jeg at jeg måtte ta ansvar for mine handlinger og gjenoppbygge mitt emosjonelle liv, enten med ham eller uten ham. Mens jeg gikk gjennom Grünerløkka, betraktet snøen som hadde samlet seg på takene, og det gule lyset fra vinduene, følte jeg en merkelig klarhet. Jeg lærte at valg har konsekvenser, at kjærlighet ikke må tas for gitt, og at noen ganger er smerte den eneste veien til virkelig selvforståelse. En ny start er ikke lett, men den er nødvendig. Hvis du ble rørt av historien min og ønsker å følge ekte beretninger om vanskelige beslutninger, svik og overvinnelse med sterk emosjonell appell, abonner på kanalen nå, klikk på klokken for å få varsler, og utforsk kortene for å oppdage andre historier som kan endre ditt syn på kjærlighet, tillit og valg. Hver beretning her viser at selv i de mest smertefulle situasjoner er det mulig å finne læring og styrke til å gå videre.